gjør det et innslag om gandakallar. Kallar det jiklarar. Men sagt du, en gandakallur, som en ordelig gandakallur, han fengar folk vid jikle. Han ger òsne triks, som bare triks. Og så fengar han ahoan til folk noen. Og så fører han iver i spiritismo og satanismo. Tøy tangerar jikl oppe at gante. Ta gjerda, og en ordelig gandakallur tar finnast. Tar òsne veri i fyrjun her. Ordelig gandakallur, her var veri i fyrjun. Og forstånd fyllt utdraghallir i fyrjun. Fullt av folk for hitjet dem. Og som sier, ta finnast ordelig gandakallar som veruliga, du sarsta, du frelstur og en andali person, du sarsta og i eion av dem, du sarst her i nekka myst. Og tar gjør en korstricks og alt det sånn tricks, men så kunne tar sveva 20-30 centimeter opp fra hjørnen, ut av forstånden. Sveva. Det ikke tricks. Det andelig kraft, satans kraft. Og så er det særst ut her at jigl ikke lotlest. Det tilhører øren rujtjen, det tilhører ikke ljausens rujtjen, ikke Guds rujtjen, det tilhører myrskursens rujtjen. Satan øyer jigl. Satan øyer gant, tog øyer Satan øysen jigl. Man blir å kalla svøvn for deians brauer. Jeg har lyst angstane. Og deians brauer møtte honom. Jeg måtte spyrre hva det var. Deians brauer svøvneren. Da du svever til akkurat som tvillingsbøtjer til deian. Du varst det? Han som dør, han sonar, altså likamliga sonar han, og vaknar omkant i atter. Du sier man at det deians brauer. Jikl gansins brauer. Gansins tvillingsbøtjer. Og tog kan ta ikkje kristnast oppa nekran måta iverhøvrig. Altså, til tremanskapet at hos omda. Til satanisme forsværa da. Til satanisme og blindløgj tåla da. Og det kan ikkje forsværast vi øynon året. Og jeg vet at den møyningen som jeg har, det just møyningen tja øynon og kvar en brenne tryggvande falsk i fargen under 1955. Edla øyn kvar en brenne tryggvande grundvigianara i 1812. Edla øyn kvar en brenne tryggvande reformatører. John Knox til dømes spyr han hva han heldur om at det er. Edla Paulus. Paulus og Silas, da de kom inn i Efesus, tar stod ikke jiklau. Tar du ikke brukt for en nøkron satans amboi at hjelpa seg. Tar høyt evangeliet, og tar stilla oss i her, og tar prætika av evangeliet ut, eller snakka av folk, holdt inn til evangeliet. Det Guds kraft til frelse, alt annet satanisk piss. Jeg vet ikke hva det snakker om. Splagatjenter og ditten og datten drama og ditten og datten piss, alt sammen alt. Til helvets vi høyla lorsen. Til helvets vi høyla lorsen. At det viser til at man vil ikke oppenbering av hva det som frelser. Til året. Ikke mynter, ikke filmer, ikke drama, ikke nekka luknelse som du finner på, som skal minne om Guds ord. Nei, Guds ord sjalt. Til Guds ord sjalt. Til evangeliet sjalt. Ta i teverur ratt og i sånne fytlo du vorst. Ta i du teker alla parstanar vi
og i ande og kraft boar te, og te vil hørst, og du bier åren fyrtån folkene som kommer høyre til. Ta i det så høyre da, så arbeid Guds ande vi årene som vil prætika. At han vita dit. Hva føler det gå? De vet det vel. Men det du får blinda i. Grunden til at då det suttja her, og då enn suttja det, grunden til at det først då det suttja det ta, og størsa i vi, og ta av røtten, det var tog at jeg har vært lukka som grivet nyer. Jeg vakna et liv, alt var så, akkurat som jeg akkurat vært i bed, og jeg var fullkomlig fruskur, og så alt så fullstendig klart, at når jeg var frafallen 6 år, og ble enda nødt av år, fall ned av knæ, akkurat av Jesus, da kom og dog ned i stovgalvet, og atmosfæren brøttest, luften inne ble gilt, og jeg ble bøyna av djerver. Og presset meg så inn, be natt og det, og i 3 måneder, fra mai til august, altså i 2003, da jeg ble enda nødt av år. Og 24. august halte det var. Halte 24. august 2003, da ble vi åndsdøpte for fjerde før. Ja. Og ta kraften er brukt ikke enn. Han er her vi enn. Følg gjerne. Halleluja. Og kjenner du ordentlig at det er rett? Kjenner du Guds år, og kjenner god, og elsker han? Så kjenner du alle fasetter av honom. Du kanst ikke bare kjenne omkring isolere sui av gode. Jo. Det kjenner du først, men du kommer ikke til å kjenne ære suier. Og jeg citerer det så veldig ofte, at Hebreerbrevet 12 sier til at hvis vi er utan så er vi auekta bødn. Auekta bødn. Les det. Skal jeg lese det for deg? Ja, vi ønsker King James her, jeg leste det. Det er så ualmyndelig viktig. Og ikke mer det så sånn at vi til at det er i utenforstandende, så har vi ikke å vinne og ikke å tepe. Jeg har ikke å tepe til å skjere meg. Til å spille meg ut likvom og utfrista meg en morgen hva til langt er, tid om det, jeg lær ikke ut egentlig. Det var lykka fort. Hebreerbrevet 12:4. Hebreerbrevet 12, kapittel 12, minst lenda kapitlen her, les han vel, fra vers 4. Ye have not yet resisted unto blood, striving against sin. Det er ikke en steg i møte til blau, fram at blaue, strøyande i møte sint. La meg lese til en føresko, men det er altså den gamle, fyrre utgaven. Men det er så godt som det samme. Tid har vi ikke endgjørt møtstøv fram at blaue, strøyande i møte sint, og tid har vi glemt avminningene som taler vi til kun som vi bøten. Sonur mun, vann vir ikkje to eiing herrans. Vann vir ikkje to eiing eller eia herrans. Edla fattelig fått tøy to vir harstaver av honom. Til jeg kvann herren elskar, eier han. Han eier han som han elskar. Og hu fletter til seg puskar, tjup. Kvann og en sån, kvarjen han tekker imot det. Han slærde, han puskade. God på den gamla måten. God ikke en moderne humanissa. God fyllt slett ikke vittekon, til smuja nudja lauer. God god slær. Det gjør han. Han hever slige med. Så stender det vers 6. Tid uthaldig eiing. God fer vi tikkun som vi sånun. Til hver sonur er han, hver fægeren ikke. Hver sonur er det som fægeren ikke er. Men tid være åttan eiing, hver og i alle er lottekkarar, ta det tid
auekta bøten og ikke sinner. Hvis god ikke er slide, hvis du ikke kjenner Guds ea, så du et auekta bøten. King James sier bastard. Then are ye bastards? Du en bastard? Hva betyr det? Auekta bøten, det vil si at du heldig til å være antallig, men god er ikke til feir. God er ikke til feir. Hvis du bare heldig til at han er bare så mildt og så bløyer, og han kan ångande bli øver, han kan ångande refsa. Så kjenner du ikke god. Her træt har vi haft fedrar kjøtsokkara som rattløyde okkon, og vi vårt ta en viring. Skulle vi ikke mykje heldur være i undergivne i for færen at Anton og liva? Færen at Anton til god. Vi vårt okkara fedron viring. Jeg har viring for pappa min tøva lyttel. Han sier hvordan tingene skulle være, og det var bare makka ratt. Jeg ble omgående slien til øyrefigur, men det ble skjelt av. Og så er man rett opp alden, opp alder. Det er ikke lukka mye som man vil opp alder. Vers 20. Du tar sannelig og nekra får deir av okkon etter tor egna tidsje. Men han fyrir okkara gagn, at vi måtte være lottekarar i høyla løykansar. Han okkon fyrir vi skulle være lottekarar i høyla løykansar. Han vil prenta inn ui okkon av sin egen natur. Hva han vil hona ui, og hva han vil takk ui. Til etter han vera, og til vil han prenta ute, og han vil busta til av, han vil trikkspola til av der, og se at det er kraftig av det som han ikke vil hona ui, takk ui. Legna kuita. Du en ser av ui hva god møgnar? Du finner det i bøklene. Vers 11. Nå, ongen eiing og nuvarande stund tidsis til å være gledelig, men svarlig. Men jeg vil oppleve at det vil være ei, så det er ikke gledelig. Det er svarlig, sverst. Hevast hetta, at han ber hon hin frisama avvøkst rattvises, tøymon som vant hervi. At han ber hon eingen hin frisama avvøkst rattvises, det kommer nødger avvøkster ut ut liv, og til en rattvises avvøkster, til en avvøkster av rattvises. Avvøkster frukt, du får bæra ratt, du får bæra rattvises frukt, du får gjøre ratt, liva ratt, liva høylagt. Vil du det? Eller det lukka mykje? Om kristen vil vilja det, du en sann kristen, så vil du det. Og tann søyan av der som vil det, hon skal verjast og stimprast. Og alt annars skal bare gjerast. Avsigast, lagast vekk. Vers 12. Hvers vegna litt opp ter hendur som henga nyer og hinne måttles og knø. Og gjer bøynar raser fyrir føturtikkara. At ikkje det som lemme vil vent ut av vegen, men lette det heldur være høyla, grøtt altså. Fylg etter frie vi allar menn, og høyla løyga. Det var det som snakka om, høyla løyga. Utan kvønn, høyla løyga, han, utan kvønn, onge mever skal så herran. Utan kvønn, onge mever skal så herran. Utan kvønn, høyla løyga. Utan høyla løyga, for ikke så herran. Og her det så, at du halkaver i Jesu blaue. Du rattvistgjørdur, vi trygg. Og til nekast du bløyver, det du bare. Vi trygg, men det blivet så, det en realitet ut der, så må det prega det. Det vil prega det hvis det en realitet ut der. Hvis det ikke prega det, hvis det ikke kjenner det i høver, hvis du ikke hever en langsul etter mor høyla løyga, så det er kanskje et iva malvittar.
Paulus spyr Korint, men kjenner det ikke at ikon er Kristus bor ut ikon? Kjenner det ikke at ikon er Kristus bor ut ikon? Ja, kjenner det ikke at ikon er Kristus bor ut ikon? Jo, det kjenner jeg mer. Jeg vet det, føler det, kjenner det av, kjenner det, vet det. Kristus bor i mer. Og det skal han. Han skal være her. Han skal bygge her. Og her skal han trivast. Og omgang ved færre. Ikke tellinger om omgang til. Hva er god hona oi? Hva er god takk oi? Hva er rønt? Hva er elskulitt? Jeg hadde spurningar vi må hukse om. Jesu navn, ja, men.